Kjære kunstvenner. Gudrun i døren venter tålmodig på oss. Hun står der i sin blå kjole, lent mot dørkarmen, i sine egne tanker. Mari Klasen ser litt streng ut, rett på oss, staselig i sin fargerike Aust-Telemark-bunad. Det er en stolt og selvbevisst storbondedatter vi har med å gjøre. Og der står også selveste maleren Oda Krog, som vi har sett så mange ganger før. Med hendene i siden, under sin røde hatt, stråler hun selvsikkert mot oss med et stort og vennlig smil. Gudrun, Mari og Oda, skapt av Henrik Sørensen, Halvdan Egedius og Christian Krog, de venter på oss her på slottet. Sammen med en lang rekke av kjente og kanskje ikke fullt så kjente kunstverk fra norsk og internasjonal kunsthistorie. Det er derfor en stor glede for meg å ønske hjertelig velkommen til dronning Sonja Kunstdal og til utstillingen Kunstaudiens. Denne helt spesielle utstillingen er det gode resultat av et tett og fruktbart samarbeid mellom Nasjonalmuseet og de kongelige samlinger her på slottet. Nasjonalmuseet åpner sine store dører ved Rådhusplassen neste år. Mens vi venter på den store åpningsfesten, ønsket museet å dele vår nasjons felles kunstarv med oss alle, og gi oss en forsmak på hva som venter oss når museet står ferdig og klar til å ta imot publikum. For å få dette til, søkte museet til samarbeidspartnere, og her på slottet var vi ikke vanskelig å be. For dette har vi gjort før. Vi kan nesten si velkommen hjem. For nettopp i 1841, mens museet ennå ikke hadde fått sitt monumentalbygg i Universitetsgaten, ble det gitt anledning til å stille ut de aller første kunstverkene på slottet, selv om slottet fortsatt var under bygging. Så, en høstdag for 180 år siden, startet man innflyttingen i tredje etasje. I dag er dette en del av kongeleiligheten, der kongen og jeg blant annet inntar våre daglige måltider. Hele 79 malerier samt gipsarbeider ble fordelt tett i tett over tre værelser. Nasjonalmuseet, som det het den gang, som i dag, ble faktisk værende på slottet helt frem til 1845. Publikum satte pris på det nye museet. Man strømmet til, og Morgenbladet skrev i 1843 at «Vi nordboere er mottagelige på hva der er stort og skjønt». Derfor er det ekstra hyggelig at to av verkene faktisk har kommet hjem. Jan David Steheims «Stillenbønn med østers og vinglass» og Thomas Fearnleys «Grindelwald-gletsjeren», hans store romantiske landskapsmaleri fra 1837, som henger bak meg, tilhørte den eksklusive gruppen av verk som ble kjøpt inn, og som vi i dag med stor glede kan vise frem her i kunststallen. Men vi viser også så meget mer. Kunstaudiens er en utstilling som er usedvanlig rik i uttrykket. Den omfatter maleri, skulptur, kunsthåndverk og design i alt 80 verk. Her kan man oppleve kunstverk fra et langt tidsspenn. Fra kvinner fremstilt som Isis ca. 100 år før Kristus, og til fransk-amerikanske Louise Bourgeois Avenza Revisited 2 fra 1968-69. Felles for verkene er likevel de sommerlige motivene som vi håper og ønsker kan peke hen mot lyse tider etter en mørk vinter. Mot tider hvor vi igjen kan samles og oppleve kunst, for det trenger vi. Vi trenger så inderlig å se kunstverkene vi er så glade i, og som vi har savnet så sterkt. Og vi trenger å se vakker kunst og kunsthåndverk vi kanskje aldri før har sett, eller satt sammen på et uventet vis. Vi håper at publikum vil finne like stor glede i å oppleve kunstverkene her hos oss, som vi gjorde da vi laget utstillingen. Og så håper vi at utstillingen vil vekke begeistring, både digitalt og etter hvert også fysisk, når vi igjen kan invitere publikum hit til oss. Slik at vi alle kan møte
både Oda, Marit og Gudrun i døren og få innvilget kunstaudiens. Velkommen til Dronning Sonja kunststall. Deres Majestæt, kjære alle sammen der ute. Vi i Nationalmuseet er utrolig stolte og glade over å kunne samarbeide med Det Kongelige Slott og kunststallen her i Oslo om utstillingen Kunstaudiens. Her skal det vises sentrale verk og smakebiter fra den store kommende samlingsutstillingen Publikum ved møte, når det nye Nationalmuseet åpner i 2022. I påvente af åbningen af det nye museet skal vi i år sende en række værk fra samlingen rundt i landet. Det betyder, at du snart kan opleve kunst fra Nationalmuseets samling på Torg, til fjells, i bygder, på togstationen, under havoverflaten og bag fængselsmyrene. Vi har også fire spændende samarbejdsudstillinger i år, og starter altså med udstillingen Kunstaudiens her i kunststallen. Udstillingen omfatter maleri, skulptur, kunsthåndværk og design. Tidsmæssigt spænder værkerne fra antikken til 1960-tallet. Her er værk og navn fra den norske kunsthistorien, som nok vil være kendt for mange, som Edvard Munch, Harriet Backer, Kitty Sjælland, Peter Balke, Jon Savio og Nikolaj Astrup. Det er også eksempler på internationale værk fra Nationalmuseets samling, som Pablo Picasso, Auguste Rodin og Amedia Modigliani. Og så er vi ekstra glade for, at udstillingen indeholder en række norske kvindelige pionerer inden kunsten, som Frida Hansen, Ragnhild Kaiser, Hanna Wissund og Signe Scheel. Sidstnævnte er et eksempel på en kunstner, som ikke har haft en prominent plads i kunsthistorien. Det vil vi gøre noget med. Signe Scheels portrætter fra slutten af 1800-tallet er helt specielt gode. Det er en nærhed i hendes skildringer, som vi glæder os til, at flere skal få opleve på nært hold. Scheel er et eksempel på, at det findes mange kunstnerskab, også historisk, som vi endnu ikke ved nok om og kender godt nok til. At det findes kunstnere, som af ulike grunde ikke har fået den anerkendelse, de kanskje burde have. I det nye Nationalmuseet er dette noget, vi skal jobbe med og ændre på. Det er derfor godt at se hende her, sammen med de 8-10 andre kunstværkerne i kunststallen. Slik får vi i Nationalmuseet givet der en smakebit på, hvad der har i vente, når kunsten skal vises i sit nye hjem i det nye Nationalmuseet. Jeg vil igen få takke Hendes Majestæt Dronning Sonja og de kongelige samlinger for at gøre dette muligt gennem samarbejdet om denne udstilling. Tusind tak og vel mødt. Det er en veldig stor glæde, Karin Hinsbo, at få vise dig den udstilling, som vi har gjort sammen, egentlig. Nationalmuseet og de kongelige samlinger her på slottet. Jeg får jo sige, at jeg bliver veldig glad, når jeg kommer her og ser alle disse værkerne op igen. Ja. Jeg har jo heller ikke set dem selv på veldig længe. Nej. Så vi er mange i museet, der har glædet os til dette. Ja. Og det har været så gøy for os i museet at jobbe med dette. Og vi er utrolig glade og taknemmelige for samarbejdet. Ja, det er jo vi også, og det er veldig, veldig hyggeligt, at vi sammen kan give dette til publikum. Ja. Det er flot. Se på henne. Ja, se ja. På henne, hun gløder. Ja, det er jo en af mine favoritter. Ja, det er jeg en med mine ja. Også. Og så er det jo også ganske morsomt med, at hun har malt sin mand, da. Ja, det er veldig fint, det synes jeg også. Dette billedet synes jeg er veldig fint. Det billedet, det kan man faktisk ikke se på en skjerm. Nej. Man må se det. I virkeligheden, ja. Ja. Du vet, det er så lite også. Ja. Hun er så utrolig dygtig, en maler. Ja, det er morsomt. Ja.
Og det er jo så flott. Ja, hun er jo helt herlig. Altså, jeg synes jo, jeg blir litt forelsket i henne hver gang jeg ser det bildet. Altså, jeg skjønner jo hvorfor han var så glad i henne. Ja. Og vi har jo egentlig ganske mange kvinner med, da. Det var jo også noe man la vekt på. Og når du snakker om kvinner, så har vi jo her har vi jo det nydelige av Frida Hansen. Ja. Og at det hadde så mange nydelige farver. Og nå er det verket jo også blevet restaurert. Ja. Mange av verkene også, flere av dem som blir vist her i kunsthallen, de har jo blevet restaureret. Ja, det er jo fint. Det må man jo også gjøre, før de skal rejse. Og det gjør jo, de ser jo så fine ut. Det er bra. Ja, det er helt nydelig. Men når vi snur oss, så ser vi jo Picasso. Ja. Og Andreas Schneider, som også er veldig morsom, den norske kjærligheten. Det er veldig morsomt å sette de to verkene sammen. Ja, jeg synes det har vært veldig kutt. Det var jo det som var morsomt i denne utstillingen. Og for eksempel Mogliani og Degas. Ja. Når vi har snakket om portretter, det er jo også veldig fint. Det er også nydelig. Ja. Nydelig. Det er en sånn stillhet over det, en sånn innadvent, herlig balanse. Ja, og så underfullt på en eller annen måte. Og så den halsen som han alltid trakk opp. Ja. Det har jo også vært morsomt for oss i Nasjonalmuseet å tenke litt annerledes rundt hvordan man skal sette verkene sammen, som de har blitt her. Ja. Så det har jo fått et veldig fint, det er et litt intimt preg over utstillingen, og samtidig er det også sånn litt, jeg vet ikke om, kanskje lekent for nå å bruke det ordet. Ja, lekenhet har det vært. Ja. Absolutt, det har vært veldig, veldig spennende. Så nå håper vi at publikum kan få lov å finne veien hit, og glede seg over alle de flotte gjenstandene som finnes i Nasjonalmuseet.